Leksjon 1. Moderne innovasjoner. Det ville imidlertid ikke være et forbannet trekkfullt middelalderborg, den ville ha den nyeste teknologien. Ja, akkurat. Tenk deg å blande historisk arkitektur med moderne bekvemmeligheter og innovasjoner. Det er et spennende konsept. Det ville skape et unikt oppholdsrom som hedrer fortiden samtidig som det omfavner fremtiden. Absolutt. Kombinasjonen av gammelt og nytt kan føre til noen fantastiske design. Jeg tror teknologi kan forbedre hverdagen vår, gjøre det mer effektive og morsomme. Ja, og det kan også bevare historiske nettsteder samtidig som det gir nødvendige oppdateringer. Jeg synes vi bør utforske noen eksempler på moderne tilpasninger av historiske bygninger. Det høres ut som en fantastisk idé. Jeg vil gjerne se hvordan kreativitet kan forvandle rom. La oss undersøke sammen og finne noen inspirerende prosjekter å dele. Leksjon 2. Databeslutninger. Det er avgjørende at vi samler inn mer data for å ta informerte beslutninger om prosjektet vårt. Jeg er helt enig. Å ha nøyaktig informasjon vil hjelpe oss å forstå situasjonen bedre. Ja, og det vil også tillate oss å identifisere potensielle muligheter og utfordringer fremover. Nøyaktig. Ved å analysere dataene kan vi skreddersy strategiene våre for å nå målene våre effektivt. Jeg mener vi bør vurdere ulike kilder for å sikre et helhetlig syn på problemstillingen. Det er en smart tilnærming. Å kombinere ulike perspektiver fører ofte til bedre innsikt. Ja, og det er viktig å involvere teamet i denne prosessen for et samarbeid. Absolutt. Alles innspill kan gi verdifulle vinkler vi kanskje ikke hadde vurdert. La oss sette opp et møte for å diskutere våre forskningsmetoder og datainnsamlingsplaner. Leksjon 3. Ta deg tid. Selvfølgelig, ikke skynd deg inn i noe. Ta deg god tid og analyser alt nøye. Ja, det er viktig å gi oss selv rom til å tenke gjennom ting før vi tar avgjørelser. Jeg er enig. Rusing kan føre til feil, og det ønsker vi å unngå for enhver pris. Nøyaktig. En grundig evaluering vil hjelpe oss til å føle oss tryggere på våre valg. I tillegg kan vi samle inn mer informasjon og vurdere alle alternativer. Det er så sant. Det er bedre å være tålmodig enn å handle impulsivt. Ja, og jeg tror det også handler om å stole på instinktene våre mens vi stoler på dataene vi samler inn. Absolutt. Å balansere intuisjon med analyse er nøkkelen til effektiv beslutningstaking. Jeg er glad vi er på samme side. Denne gjennomtenkte tilnærmingen vil lønne seg i det lange løp. Leksjon 4. Utforske en ny by. Hvis du ønsker å utforske en ny by, har du noen anbefalinger i tankene? Vel, har du vurdert å dra til den pulserende byen kjent for sin kunst og kultur? Det høres spennende ut. Jeg har hørt at det er mange gallerier og museer å besøke. Absolutt. Det er et flott sted å fordype deg i kreativitet og inspirasjon. Jeg elsker ideen om å vandre gjennom lokale kunstdistrikter og oppdage skjulte perler. Ja, og ikke glem matscenen. Å prøve lokal mat er et must. Definitivt.
Å utforske forskjellige restauranter kan legge så mye til opplevelsen. Nøyaktig. I tillegg har hvert nabolag sin egen unike stemning og karakter. Jeg er spent bare jeg tenker på mulighetene. La oss planlegge dette eventyret snart. Leksjon 5. Naturlige underverker. Visste du at det meste av jordens biologiske mangfold er konsentrert i et sett med Sea Parker i de kanadiske Rocky Mountains? Ja, det er utrolig hvordan disse beskyttede områdene omfatter så mange forskjellige økosystemer. Absolutt. Hver park tilbyr unike landskap og dyreliv som rett og slett er fantastisk. Jeg kan bare forestille meg skjønnheten ved å gå gjennom disse uberørte miljøene. Ja, og sjansen til å se sjeldne arter i deres naturlige habitater er virkelig spesiell. Jeg er enig. Det er en påminnelse om viktigheten av å bevare og beskytte naturressursene våre. Nøyaktig. Å besøke disse parkene kan inspirere oss til å sette dypere pris på naturen. La oss planlegge en tur for å utforske en av disse parkene. Det ville vært en uforglemmelig opplevelse. Flott idé. Jeg gleder meg til å se den fantastiske skjønnheten til Rockies på første hånd. Leksjon 6. Teaterspenning. Når de spiller, vil publikum klappe når forestillingen er over. Det er et så givende øyeblikk. Ja, og energien i rommet er elektrisk, spesielt når skuespillerne yter sitt beste. Vennen min er veldig flink til å kutte ved, men han har også en lidenskap for skuespill. Det er imponerende. Det er fantastisk at han kan utmerke seg i begge ferdighetene. Ja, han kombinerer ofte interessene sine ved å lage kulisser for lokale teateroppsetninger. Det er en fantastisk måte å slå sammen hobbyene hans på. Det må være tilfredsstillende å se arbeidet hans komme til live. Absolutt. Han elsker spenningen ved å være en del av teatermiljøet. Jeg kan se hvordan det ville være et flott utløp for kreativitet og uttrykk. La oss sørge for å få med oss en av hans forestillinger snart. Jeg vil gjerne støtte ham. Leksjon 7. Bilentusiasme. Det er interessant hvordan noen liker å se på motoren og andre deler av bilene deres. Ja, bilentusiaster setter ofte pris på detaljene og håndverket som er involvert i hvert kjøretøy. Jeg synes det er fascinerende hvor mye kunnskap som går med til å forstå hvordan biler fungerer. Absolutt. Noen bruker til og med timer på å modifisere og tilpasse kjøretøyene sine. Ja, og delta på bilutstillinger er en fin måte for dem å vise frem det harde arbeidet sitt. Jeg har hørt at disse hendelsene er fulle av energi, med folk som deler tips og historier. Nøyaktig. Det er et fellesskap der alle deler en felles lidenskap for biler. Jeg beundrer deres engasjement. Det tar mye tid og krefter å vedlikeholde en bil. Definitivt. Enten det er for ytelse eller estetikk, det er så mye å utforske. Leksjon 8. Ferieeventyr. Hawaii er den 50. delstaten i USA, og folket nyter alle de unike aspektene ved deres kultur. Ja, det er et så vakkert sted, kjent for sine fantastiske strender og livlige tradisjoner. Absolutt. Jeg har hørt at de lokale festivalene er en utrolig opplevelse fylt med musikk og dans. Definitivt.
Den hawaiiske ånden til LOH skinner virkelig gjennom i gjestfriheten deres. I tillegg er maten der fantastisk, med fersk sjømat og tradisjonelle retter å prøve. Jeg kan bare forestille meg hvor deilig det må være. Jeg vil gjerne oppleve det førstehånds. La oss gjøre det til et mål å besøke Hawaii en dag og fordype oss i kulturen. Det høres ut som en drøm. Vi kan utforske øyene og lære om deres historie. Ja. Det ville være et eventyr fylt med skjønnhet, smak og uforglemmelige opplevelser. Leksjon 9. Darwins reise. Beagle og skipet forlot England i 1831, og la ut på en bemerkelsesverdig reise. Ja, denne reisen tok Darwin rundt i verden og endret vitenskapens kurs. Jeg synes det er fascinerende hvordan hans observasjoner under turen førte til banebrytende ideer. Absolutt. Hans erfaringer formet teoriene hans om evolusjon og naturlig utvalg. Det er utrolig å tenke på hvordan en reise kan ha en så varig innvirkning. Ja, og de forskjellige kulturene og økosystemene han møtte må ha vært øyeåpne. Jeg kan bare forestille meg hvor mye han må ha lært av de mangfoldige miljøene. Definitivt. Å reise åpner sinnet vårt for nye perspektiver og ideer. La oss lese mer om reisen hans. Det er en overbevisende historie om utforskning og oppdagelse. Leksjon 10. Sykehusvekst. Sykehuset har nå 89 senger, som er en betydelig økning fra før. Det er imponerende. Det viser hvor mye samfunnet har vokst og den økte etterspørselen etter helsetjenester. Absolutt. Å ha flere senger betyr at de kan ta imot flere pasienter og gi bedre omsorg. Ja, og det er viktig for et sykehus å utvide etter hvert som befolkningen øker. Jeg tror denne veksten reflekterer forpliktelsen til å forbedre helsetjenester i området. Definitivt. Det er betryggende å vite at samfunnet prioriterer helse og velvære. La oss håpe de fortsetter å utvikle og forbedre fasilitetene sine for å møte fremtidige behov. Jeg er enig. Et velutstyrt sykehus er avgjørende for alles helse og sikkerhet. Jeg er glad for å se denne positive endringen. Det er et skritt mot en sunnere fremtid for alle. Leksjon 11. Samtalenerver. Du vet, noen ganger føler jeg at det kan være veldig skremmende å starte samtaler. Det er forståelig. Mange mennesker opplever nerver når de møter nye mennesker. Nøyaktig. Det føles ofte som et stort press å gjøre et godt inntrykk med en gang. Jeg skjønner det. Men husk, det handler om å være ekte og vise interesse for andre. Det er sant. Jeg bør fokusere på å nyte samtalen i stedet for å bekymre meg for hvordan jeg kommer over. Ja. Bare tenk på det som er mulighet til å lære om noe nye. Det skal jeg huske på neste gang. Har du noen tips for å bryte isen? Å starte med et enkelt spørsmål om deres interesser kan gjøre underverker. Flott idé. Det er en vennlig måte å engasjere seg på og lar samtalen flyte naturlig. Leksjon 12. Treningsfasiliteter. Ok, jeg skal ha det i bakhodet når jeg planlegger treningsøktene mine. Er det dusjer på treningssenteret?
Ja, det er dusjer tilgjengelig, noe som er veldig praktisk for etter trening. Det er flott. Det betyr at jeg kan friske opp før jeg drar noe annet sted etterpå. Absolutt. Det gjør det enkelt å passe inn i en treningsøkt uten å bekymre deg for tidsbegrensninger. Det setter jeg pris på. Å ha disse fasilitetene tilgjengelig forbedrer virkelig treningsopplevelsen. Sikkert. Det er alltid hyggelig å ha muligheten til å rydde opp etter en god svetteøkt. Høyere. Det oppmuntrer meg definitivt til å gå oftere. Nøyaktig. Å vite at du kan dusje etterpå kan utgjøre hele forskjellen. Jeg gleder meg til å prøve den. Leksjon 13. Jordans reise. Visste du at Jordan ble født i 1963? Ja, og han var en av 3 sønner til en bedriftsleder, noe som er interessant. Høyere. Han gikk på North Carolina University, og det var da han virkelig begynte å skinne. Det er fascinerende hvordan de første årene formet hans fremtidige suksess i basketball. Absolutt. Hans høyskoleerfaringer var avgjørende for å utvikle hans ferdigheter og arbeidsmoral. Og det er utrolig å tenke på hvor langt han har kommet siden en gang. Ja, han ble virkelig et ikon innen sport, og inspirerte utallige unge idrettsutøvere. Jeg beundrer hvordan han balanserer berømmelse med ydmykhet, og alltid gir tilbake til samfunnet. Det er det som gjør ham til en så bemerkelsesverdig figur i idrettshistorien. Leksjon 14. Prosjektledelse. Jeg har dykket inn i prosjektledelse i det siste, og det er et ganske opplysende felt. Det er fascinerende. Hvilke aspekter har du funnet mest interessante så langt? Jeg elsker å lære om hvordan man effektivt administrerer ressurser og tidslinjer for å nå mål. Det er avgjørende. Effektiv prosjektledelse kan gjøre eller ødelegge et prosjekts suksess. Nøyaktig. Jeg har også studert ulike metoder som Agile og Waterfall. Det er definitivt populære tilnærminger. Hver har sine egne styrker avhengig av prosjektet. Ja. Å forstå når du skal bruke hver metode er nøkkelen til å bli en vellykket prosjektleder. Jeg er enig. Har du funnet noen spesielle verktøy som hjelper med prosjektledelse? Jeg har undersøkt programvarealternativer som hjelper til med å spore fremgang og samarbeid. Leksjon 15. Morsom mat. Du vet, noen matvarer er ikke nødvendigvis en del av et næringsrikt kosthold, men det er sikkert morsomt å spise. Det er sant. Noen ganger er det fint å hengi seg til de skyldige gledene uten å føle seg dårlig. Nøyaktig. Mat som sukkerspinn og nachos bringer tilbake barndomsminner. Ja. De har en måte å gjøre ethvert arrangement mer festlig og hyggelig. Det er flott å unne deg selv av og til, så lenge det er med måte. Absolutt. Livet handler om balanse og å nyte de små tingene. Har du noen morsomme favorittmat du ikke kan motstå? Jeg elsker popcorn på kino, det er bare ikke det samme uten. Jeg er helt enig. Det legger til hele opplevelsen, ikke sant? Leksjon 16.
Justere innstillinger. Ja da, det er ganske enkelt å justere innstillingene på denne enheten når du først får tak på det. Virkelig? Hvordan gjør du det? Du kan trykke på pil opp eller pil ned for å justere volumet eller lysstyrken enkelt. Det høres rett ut. Det er fint når teknologien er brukervennlig. Ja. Jeg setter pris på når enhetene er intuitive og ikke krever bruksanvisning. Nøyaktig. Det gjør alt jevnere og morsommere å bruke. Og hvis du trenger hjelp, bare spør. Jeg viser deg gjerne flere funksjoner. Takk. Jeg elsker å lære nye ting, spesielt når det gjør livet lettere. La oss dykke ned i det sammen, det blir gøy. Leksjon 17. Naturskjønne ruter. Ja, jeg har tatt den veien før. Det er en vakker sti med fantastisk utsikt. Det høres utrolig ut. Når planlegger du å reise igjen? Jeg vurderer å reise i helgen hvis været tillater det. Perfekt timing. Det ville være en fin måte å nyte utendørs. Absolutt. Naturen er bare fantastisk, spesielt under solnedgang. Jeg kan bare forestille meg. Det må være en så fredelig opplevelse. Det er det virkelig. Å ta den ruten hjelper meg alltid å slappe av og sette pris på naturen. Jeg vil gjerne være med deg en gang. Å oppleve det sammen ville vært fantastisk. Definitivt. La oss planlegge en tur snart slik at du kan se den selv. Leksjon 18. Å feire lidenskaper. Å finne måte å feire lidenskapene våre på er så viktig, synes du ikke? Ja, det er det virkelig. Det gir glede og tilfredsstillelse til livene våre. La oss få det til snart. Det er alltid forfriskende å engasjere seg i det vi elsker. Absolutt. Enten det er kunst, musikk eller en hvilken som helst hobby, kan det være så givende å fordype oss. Jeg er enig. Det hjelper oss å uttrykke oss selv og få kontakt med andre som deler våre interesser. Ja. La oss brainstorme noen ideer om hvordan vi kan feire lidenskapene våre sammen. Det høres ut som en plan. Jeg er spent på å utforske nye aktiviteter sammen med deg. Jeg også. La oss gjøre det til en minneverdig opplevelse fylt med kreativitet og moro. Jeg kan ikke vente. Det er alltid bedre når vi deler lidenskapene våre. Leksjon 19. Transportvalg. Noen steder er rett og slett for langt unna til å sykle til. Du må kanskje kjøre i bil. Det er sant. Men sykling er flott for korte avstander. Noen ganger er en bil bare mer praktisk. Nøyaktig. Det handler om å finne den rette balansen mellom bekvemmelighet og bærekraft. Jeg er enig. Og når du reiser lengre avstander, er det vanligvis det mest effektive alternativet. Ja. I tillegg lar det oss utforske områder som ellers er utilgjengelige på sykkel. Absolutt. Roadtrips kan være en morsom måte å se nye steder og nyte reisen. Jeg elsker friheten ved å kjøre bil. Det åpner for så mange muligheter for eventyr.
Nøyaktig. La oss planlegge en biltur snart, det ville være en fin måte å skape minner sammen på. Jeg er med. Å utforske nye steder med bil høres ut som et spennende eventyr. Leksjon 20. Kulturell utforskning. Jeg har følt trangen til å presse meg selv ut av komfortsonen og oppleve nye kulturer på mine egne premisser. Det er et fantastisk mål. Å reise kan virkelig utvide perspektivet ditt og hjelpe deg å vokse. Nøyaktig. Jeg vil fordype meg i forskjellige tradisjoner og møte nye mennesker underveis. Det er en så givende opplevelse å lære om hvordan andre lever og tenker. Jeg er enig. Jeg tror det vil utfordre meg på en måte jeg aldri har forestilt meg. Og å gå utenfor komfortsonen din er det virkelig vekst skjer, ikke sant? Absolutt. Jeg vil omfavne det ukjente og se hvilke eventyr som venter. Det er ånden. Har du noen spesifikke steder i tankene du ønsker å besøke? Ja, jeg vurderer å reise til Sørøst-Asia. Jeg har hørt at kulturene der er levende og mangfoldige. Leksjon 21. Vennlige ansikter. Jeg opplever at inntil jeg finner et vennlig smilende ansikt i en folkemengde, føler jeg meg ofte litt fortapt. Det er interessant. Å fokusere på en person kan virkelig bidra til å lette disse følelsene av angst. Ja, jeg pleier å velge noen som virker imøtekommende, og jeg later som om de er mitt anker. Det er en fin måte å gjøre deg selv i ukjente situasjoner, er det ikke? Nøyaktig. Det får meg til å føle meg mer tilkoblet og mindre isolert. I tillegg kan det åpne muligheter for samtaler og nye vennskap. Ja, og noen ganger viser det vennlige ansiktet seg å være noen med en fascinerende historie. Definitivt. Du vet aldri hvem du kan møte bare ved å ta kontakt. Jeg tror det er en fantastisk tankegang å ha når man utforsker nye steder. Leksjon 22. Søkeråd. Når det kommer til karrierebeslutninger, tror jeg råd fra fagfolk eller alumner er uvurderlige. Absolutt. Å lære av de som har gått veien før oss kan gi stor innsikt. Jeg vil ikke gå glipp av noen muligheter til å samle informasjon som kan hjelpe meg å lykkes. Det er en smart tilnærming. Nettverksbygging og å søke mentorskap kan åpne mange dører. Jeg er enig. Å høre ulike perspektiver kan bidra til å klargjøre mine egne mål. Ja, og det er betryggende å vite at andre har møtt lignende utfordringer. Nøyaktig. Deres erfaringer kan veilede oss og hindre oss i å gjøre de samme feilene. Alt handler om å lære å vokse, ikke sant? Ja. Jeg er glad for å nå ut og få kontakt med flere mennesker i mitt felt. Leksjon 23. Helsereise. Jeg synes det er flott at vi kan utvikle oss og bli sunnere sammen på denne reisen. Absolutt. Å støtte hverandre gjør prosessen så mye morsommere og mer effektiv. Jeg er glad for at vi kan ta fatt på denne veien som et team. Det føles mindre skremmende på den måten. Ja. Vi kan motivere hverandre og feire milepælene våre underveis. Nøyaktig.
Å ha en treningskamerat kan gjøre en stor forskjell når det gjelder å holde seg engasjert. Og det er morsomt å prøve nye oppskrifter og aktiviteter sammen også. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det gjør et personlig mål til et felles eventyr. I tillegg kan vi lære av hverandres styrker og svakheter. Det er det fine med teamarbeid. Det forbedrer vår individuelle innsats. Leksjon 24. Fengselsforhold. Det er vanskelig å forestille seg at de dømte teknisk sett var under en dødsdom. Ja, det var en dyster realitet, og det var liten bekymring for å gjøre dem komfortable i det hele tatt. Forholdene skal ha vært tøffe, noe som gjenspeiler alvorlighetsgraden av dommene deres. Nøyaktig. Det er en sterk påminnelse om hvordan rettssystemene kan variere sterkt over hele verden. Og det reiser etiske spørsmål om hvordan vi behandler enkeltpersoner, også de som har begått forbrytelser. Absolutt. Alle fortjener et visst nivå av menneskelighet, uavhengig av deres handlinger. Det er et viktig tema å diskutere. Det kan utløse samtaler om reform og medfølelse. Ja, å forstå disse spørsmålene kan føre til mer informerte meninger om rettferdighet. Jeg tror det er avgjørende for samfunnet å reflektere over disse sakene. Leksjon 25. Å lære nye ferdigheter. Jeg fant ut at det var litt utfordrende, men jeg likte virkelig å lære noe nytt nylig. Det er flott å høre. Å gå ut av komfortsonen gir ofte uventede belønninger. Ja, det presset meg til å tenke annerledes og tilpasse meg nye situasjoner. Det er utrolig hvor mye vi kan vokse gjennom utfordringer, er det ikke? Absolutt. Jeg innså at kamp ofte fører til personlig utvikling. Og tilfredsstillelsen av å mestre ny ferdighet er så tilfredsstillende. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er som å låse opp et nytt nivå i et spill. Nøyaktig. Hva lærte du, hvis du ikke har noe imot at jeg spør? Jeg tok et matlagingskurs, og det var både morsomt og opplysende. Leksjon 26. Utforsk Europa. Til tross for sine travle forretningsforbindelser, fant han fortsatt tid til å turnere i England og Europa regelmessig. Det er imponerende. Å balansere arbeid og fritid er viktig for den generelle trivselen. Nøyaktig. Å reise lar ham lade opp og få nye perspektiver. Det må være inspirerende å se ulike kulturer og landskap på egen hånd. Definitivt. Hver tur beriker sannsynligvis hans forståelse av verden. I tillegg kan han bringe tilbake unike opplevelser til jobben og privatlivet. Ja, det handler om å skape en godt avrundet livsstil, er det ikke? Absolutt. Reise kan være en kilde til kreativitet og motivasjon. Jeg håper å adoptere den tankegangen og prioritere reiser i mitt eget liv. Leksjon 27. Oppgavestyring. Jeg deler opp oppgaver i små trinn for å gjøre dem mer håndterbare. Det hjelper meg å holde orden. Det er en smart strategi. Det kan få selv de største prosjektene til å føles mindre overveldende. Nøyaktig. Når jeg ser på en oppgave som en serie med mindre handlinger, føles det oppnåelig. Og det lar deg feire hver lille seier på veien.
Ja. Den følelsen av prestasjon holder meg motivert til å fortsette. Det er også lettere å spore fremgangen din når du har klare, definerte trinn. Absolutt. Jeg føler meg mindre stresset når jeg vet at jeg kan takle et stykke om gangen. Og det oppmuntrer deg til å holde fokus og unngå distraksjoner. Det er sant. Jeg tror jeg vil holde meg til denne metoden for fremtidige prosjekter. Leksjon 28. Telefonetikett. Jeg tror det er best å inkludere den informasjonen i hilsen når du svarer på telefon. Absolutt. Det setter en vennlig tone og gjør samtalen jevnere. I tillegg hjelper det den som ringer til å føle seg velkommen og verdsatt helt fra begynnelsen. Nøyaktig. Og det er høflig å bekrefte innringen med en gang. Jeg mener også at du ikke bør bruke telefonsvarer som en måte å unngå å svare på telefon. Ja, noen stoler for mye på talepost og går glipp av samtidsinteraksjoner. Det er sant. Noen ganger kan en direkte samtale løse problemer mye raskere. Og det viser at du verdsetter personens tid og innsats for å nå ut. Definitivt. God telefonetikett kommer langt i å bygge sterke relasjoner. Leksjon 29. Jordskjelvmotstandskraft. Det er bemerkelsesverdig hvordan Japan har utviklet sin infrastruktur for å motstå kraftige jordskjelv, spesielt med tanke på deres historie med seismisk aktivitet. Absolutt. På begynnelsen av det 21. århundre sto landet overfor flere store jordskjelv som testet deres beredskap. Ja, og de innovative ingeniørteknikkene de brukte har virkelig gjort en forskjell når det gjelder å beskytte liv og eiendom. Det er fascinerende å se hvordan bygninger er designet for å absorbere støt og svee uten å kollapse. Nøyaktig. Bruk av fleksible materialer og dype fundamenter er avgjørende i jordskjelvutsatte områder. Jeg beundrer hvordan folket i Japan har tilpasset seg å leve med denne naturlige trusselen. Det viser motstandskraft og besluttsomhet. Sikkert. Deres engasjement for sikkerhet og katastrofeberedskap er virkelig inspirerende. Det er det virkelig. De gjennomfører også regelmessige øvelser for å sikre at alle vet hva de skal gjøre i nødstilfeller. Ja, samfunnsengasjement i katastrofeberedskap øker den generelle sikkerheten, noe som gjør det til et delt ansvar. Leksjon 30. Finne jernbanestasjonen. Unnskyld meg, vet du hvordan jeg kan komme meg til jernbanestasjonen herfra? Ja, det er ganske enkelt. Ta først til venstre i neste kryss. Skjønner det. Og hva skal jeg gjøre da? Etter det, gå rett for 2 kvartaler, og du vil se stasjonen på høyre side. Det høres lett nok ut. Er det langt herfra? Ikke i det hele tatt. Det er bare en kort spasertur, så du bør nå den på kort tid. Perfekt. Jeg setter pris på din hjelp. Jeg vil sørge for at jeg rekker toget i tide. Ikke noe problem. Det er alltid lurt å dobbeltsjekke veibeskrivelsen, spesielt i en ny by. Nøyaktig. Jeg vil heller spørre enn å gå meg vill. Takk for din vennlighet.